Hva gjør du, Kalle-Roy? Jeg leker. Hva leker du? Jeg leker etter en sjøfoksfelle. Hva plakker du med? Hettgræs. Nei, nå jager du, Kalle-Roy. Hva har han skikket bort? Helsa? Horten! Hva plakker du med? Hettgræs! Hva skal du ha det til? Det har den i Polen, til skönhetsoperationer. Var en kosmetika nyss? Ja, den med. Helvete, vilket sak ska vara på de jävla småbarna. Mitt! Va? Kan du stoppa lite på huvudet? Ja! Kan du inte göra ett hår av det där? Jag är drakna. Han färskade. Malopak. Mm. Idiot. Hvor er det dette flott? Åh, masse stort for veien. Na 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 na. Er det skjønt, kaller du deg? Ja. Kan du si meg? Nei. Får jeg til deg å si meg en gang? Jo, det kan du vel. Den der lilla tören kan du si meg. Legg det bare på magen, si meg. Nei, på magen, kaller du deg. Jo. Kaller du deg, hva gjorde du der ute på klippen da? Beisa. Hva sa du? Beisa. Beisa, du? Varfor? Jeg har. Var det beisen av deg? Ja. Fy stavlen. Åh, det enorm. Hej då, kolla dig. Hej då. En, kolla dig. Jo.